ta til armen kanskje? Oh. Mila. Det hadde blitt verre hvis noen hadde stått på armen på meg. Så... Ja. Du, noen må gjøre det for å gå. Jeg kan godt gjøre det, bare sånn fra... Nå drar på puben til helgen. Neste mann. Be men to the rescue. Be men må alltid gå i bresje. Det blir søksmål i posten. Jeg vet ikke, man skal passe på alt. Hvordan visste du det? Nei, det er jo. Ok? Ja. Jeg synes vi skulle rygge tilbake nå. Ja. Kan du prøve beinet? Jeg kan legge snabben under.